improvisert rett som består av purre, erter og ansjos. Pinjekjerner. Så får vi se om det blir godt. Denne retten fant jeg på helt av meg selv. Jeg tar litt sånn her kick på pinjekjerner. Nei, eller sier pinjekjerner. Ansjos. Ansjos er til for å lage alt mye mer. Det smaker mye mer av alt når man har ansjos. Så da har vi et spørsmål om musikk og mat. Musikk kontra mat. Det er, hva skal man si, det er faktisk veldig ålreit å tenke i samme bane som når man improviserer musikk. Man må liksom legge til, trekke fra. Var dette godt? Kanskje trenger du litt salt? Pepper? Hva annet? Som regel trenger du ikke mer enn salt. Pinjekjerner ristes i tørr pann. Da har du kommet til ansjos, og hva skjer med den? Jo, den smelter, rett og slett. Den smelter, og nå skal vi ha i litt god olje. Det er god olje, veldig god smak. Og tilbake. Og så i med purre. Ikke vårløk, men purre. Så blir det en god klapp med brevmynt. Man må liksom improvisere litt. Alle møbrert igjen, tror du har med pose her. Selv om de er frosne, så om ikke regner, så er de faktisk ikke det. Få på passene, og der kan de stå i et par minutter, så er de helt fine. Panna er satt tilbake igjen på plata, og vi tilsetter syre i form av en veldig god spansk-skjerjedikk. Parmesan på gang. Vi kan varme opp. Det er veldig ordentlig når vi skal servere pasta. Har vi varmt vann? Varme opp pasta. Da har vi tatt at det varmer.